President, statsråden inviterte til noen kommentarer. Det gleder meg jo at hun med slik interesse leser intervjuer og mine uttalelser rundt omkring. Jeg må innrømme at min hukommelse for de enkelte sitatene, det er vanskelig for meg å ta igjen. Jeg går ikke rundt og husker så nøyaktig på hva jeg har sagt eller ikke sagt. Men jeg tror jeg gjennom den praksis eller den faktiske politikk vi har ført gjennom mange, mange år, må kunne si at vi borger for en konsistens når det gjelder vår litteraturpolitikk, og at jeg kan vanskelig skjønne at vi gjennom den standpunktet vi har nå gir signaler om noe som skal gi bransjen, eller i retning av noe som bør gi bransjen grunn til å ligge våken om natten, og at det skulle være stor usikkerhet. De temaene som, det er klart, dagens bransjeavtale må reforhandles i den forstand at tiden har endret seg. Og jeg antar at kanskje noen av de sitatene som statsråden fremmer, eller tok opp, dreier seg om nettopp spørsmålet om prisutviklingen, om innovasjonstakten, om tilgjengelighet for små forlag uten en bokhandel. Dette er alle temaer som har vært ganske sentrale også i utviklingen av det foreliggende boklovutkastet, og som selvfølgelig også vil være tema ved en reforhandling av en bransjeavtale. Når det da gjelder spørsmålet om manglende konsistens, nemlig om lik behandling, så dreier jo det seg først og fremst om lik behandling av plattform. Det er det som er det påtrengende politiske behovet nå. Det er jo en gjennomgang av hele virkemiddelapparatet, slik at virkemiddelapparatet ikke fungerer diskriminerende i forhold til plattform. Det betyr at for eksempel momsspørsmålet, lik moms på e-bok eller analogbok, eller papirbok, er et sentralt spørsmål, der vi mener at regjeringen ikke bidrar nevneverdig, og som er et viktig grep i forhold til hele dynamikken rundt overgangen til nye plattformer. Så, ja, da er jeg med det, men som sagt, jeg kan ikke skjønne at det er noe problem, eller noe motsetningsforhold mellom å skulle videreføre ønske om en frivillighet i forhold til bransjeavtalen, som når det kommer til sikkert ikke vil være så frivillig allikevel, og på den ene siden, og på den andre siden, ønske en plattformuavhengig gjennomgang av virkemiddelapparatet for øvrig.